morgen, folkens. Vi kommer tilbake til en ny video. Som dere ser, så er det strålende vær. Eller i hvert fall litt. I dag drar vi også fra Sverige, så vi har tenkt å ta oss en liten båttur. Så vi er på vei ned til sjøen der nede. Og så skal vi kjøre en båttur til byen for å kjøpe, ja, noe godt eller noe. Jeg har noen vester. Nei, ja. Jeg er klar. Ha på meg vesten. Jeg kan vise dere båten vår her i Sverige. Jeg tror ikke jeg har vist den. Jeg tror vi bare har vært oppe i den på en video for lenge siden. Men her er da båten. Den første her. Og nå skal vi da gå opp i den og kjøre litt. Har vi ankommet? Da er vi på Kiwi. Nå skal vi kjøpe litt is. Har de favorittisen min, skal vi se. Det har de. Det er jo storhandlet, selv om at vi bare har kjøpt et par ting. Vi kjøpte blant annet en drikke og den digge isen her. Her er akkurat som å spise en regnbue. Noen her som er veldig glad. Hallo, hva skjer? Ai, ai, ai. Den beste lunsjen kommer nå. Taco. Vi skal mekke. Ja, let's go. Fy søren, folkens. Vi hadde så dårlig tid. Bussen gikk om ett minutt. Så vi måtte gasse sjukt fort. Ja, med Aaron og alt. Jeg blir bare styr. Nå er vi på vei hjem. Vi er på bussen, som du ser. Vi har de beste setene på bussen. Så det er bare 2,5 timer herfra, så er vi i Norge. Ok, nå er vi i Oslo. Nå skal vi bare gå av bussen, så er vi, ja, klare for å dra hjem. Ok, nå er vi hjemme, som du ser. Jeg er tilbake på rommet. Det er sykt deilig å være tilbake. Jeg er helt utmattet. Jeg er sjukt sulten, så la oss smekke litt mat. Deilig. Åh, jeg har savnet setupet mitt, fy søren. Og jeg har savnet det sjukt rotet rommet her. Og ja, dette er hjemmet mitt. Ah, gi meg en klem, da. Akkurat nå så er jeg blitt ferdig med å pakke ut og gjøre klar et par ting som jeg skal ha med til Kreta. Vi drar i morgen for dere, og i overmorgen for meg. Boom, jeg har pakket ut av begge de to bagene der, og så har jeg gjort klart det jeg skal ha med. Værmeldingen er tydeligvis helt syk. Som dere ser her, så er det cirka midt på natten i Kreta, og det er da 26 grader her, midt på natten. Bare sjekk det der, 34, 34, 35, 37, 28, 31, 31 grader. Det er mye! Så derfor er det
grunnen til at jeg har med så få klær, og bare tynne klær og ingen bukser. Ok, så jeg har sett på YouTube kanskje over en time nå. Sett på litt Tanner Fox og sånn. Klokken er over midnatt, ja. Ok, her er da videoen fra i går, og beklager for at den ble så kort. Men vi er da back on track nå, folkens. Men det som er sjukt er at jeg sa skriv ja i kommentarfeltet hvis dere vil at jeg skal dele vlogg i Kreta. Sjekk det her. Over 615 kommentarer, og nesten alle sier ja. Fy søren. Det er helt sjukt mange av dere som virkelig vil at jeg skal dele vlogg i Kreta, så jeg skal prøve alt jeg kan med å få det til. Men ja, som sagt, klokken er snart 12:30, så jeg tror det er perfekt tid å avslutte dagens video. Hvis du likte dagens video, må du huske å legge inn en stor tommel opp. Abonner hvis du ikke har gjort det før nå. Vi er sjukt nærme 10.000. Altså, jeg jobber så hardt for å hitte 10.000 før sommerferien er ferdig. Vi er bare 500 unna, folkens. Kan vi klare det? Del kanalen med alle du kjenner, del med alle du møter. Bare del kanalen. Og så snakkes vi i morgen fordi vi vlogger hver dag. Seian! We'll be right back.